Markus Grefsnes Rekdal, 17, Bekk. Nei, det er vel fordi det har vært alltid vært morsomt. Og siden jeg har vært liten, så har det vært et mål for min egen del. Jeg husker når jeg var på barneskolen, så skrev vi alle barna skrev hva de ville bli når de ble stor. Og da var det, for min del, så var det kun fotball. Ikke noe annet. Så derfor. Jeg får vel si David Beckham. Høyrefoten hans var, ja, passningen han hadde der var magisk. Og så er det jo, må jeg jo si, familien nå, onkel og Kjetil og pappas indre. Så begge har spilt i tippeligaen, så forbilder. Thomas Rekdal, broren min. Han er 4 år yngre enn meg, men han, altså han har herja, rett og slett, med folk som har vært like gamle som meg. Og siden vi var små, så har han spilt på samme nivå. Så siden egentlig førsteårs Europa, så har han vært med. Han hadde utallige mange assist. Og nå er han på G16 landslaget og fått A-kontrakt med FFK, så må han nesten si han. Kjedelig svar, men Martin Ødegaard. Generelt sett alt hva moren min lager, men jeg må si at hennes hjemmelagde pizza blir bare bedre og bedre. Hvis jeg kan ta fra da jeg var liten, så var det første cupen i utlandet. I Sverige da, det var ikke så stort det, men så var det, måtte vi ha mål for å gå videre fra gruppespillet. Og det var helt til slutten av kampen. Jeg får ballen, og i det jeg skal skyte, så sklir jeg. Og jeg ser ikke hvor ballen går igjen. Men jeg hører jubelbruset, og da vet jeg at det nikker. Jeg studerer kjemiingeniør på Høgskolen i Østfold. De fleste sier jo samholdet og selve gruppa, men da sier jeg potensialet. For det er en veldig fin blanding av rutinerte spillere og unge. Og det vil si da at Moss fotballklubb forhåpentligvis har en veldig god fremtid. Det baserer jeg på mitt eget dyr, katt, som er veldig glad i å sove. Og ja, tar seg veldig ofte matpauser. Og når den først er ute og løper, så er det alltid 100%. Jeg er litt overtroisk av meg selv, men i trening og sånn, så tar jeg alltid på meg høyre sko, så venstre, så leggskinn, høyre, venstre, og så knyter jeg sko på høyre, og så venstre.